Tusen, tusen hjertelig takk. Dette er helt sjukt. Jeg måtte skrive lapp, fordi jeg begynner å bable når jeg blir nervøs og glad og spent. Så jeg tenkte det var best. Først og fremst vil jeg takke Ferske Scener og Dramatikkens Hus, som var noen av de første som la penger inn i dette her prosjektet. Og for oss i det såkalte frie feltet, så er det noe av det viktigste. At det er noen som åpner døra og sier «Dette her har vi trua på». Så vil vi i Rimfrost takke Hålogaland Teater, som var så modig å ta imot dette her prosjektet og denne ideen, når ingenting var ferdig. Og så vil jeg takke det fantastiske teamet som står bak forestillingen, og som i alle ledd har lagt sjela og kunsten sin inn i dette her prosjektet, i det å fortelle historien om Tobias. Og sist, men ikke minst, så vil jeg takke alle de som har fortalt historiene sine, og som har gitt oss kunnskap og erfaring til å kunne fortelle om Tobias. En gutt som ikke passer inn i de båsene som samfunnet vårt forventer at han skal passe inn i. Og vi må fortsette å fortelle disse her historiene om dem som ikke passer inn. Fordi det er jo egentlig ingen av oss som passer inn. Og vi må fortsette å lage de nye heltene, helter som kan være med og forme det samfunnet som vi ønsker oss i fremtiden. Det er mange flere som fortjener en takk, men jeg skal holde dette kort. Så tusen, tusen hjertelig takk.